Ja, da har jeg snakket litt tidligere om gründerskap og visjon og misjon og strategi og sånne ting. Og til liksom, for å få litt sånn kjøtt på beinet, så har jeg fått med meg Arild Karlsen her, som har gått hele den der reisen selv. Så det er jeg veldig glad for å ha med deg, Arild. Hei, Arild. Takk skal du ha, Geir. Ja, Hei. så altså, vi møtte hverandre jo første gangen på LinkedIn, tror jeg det var. Ja. Første gang jeg hørte din historie om hvordan dette nye selskap som du skal komme litt inn på, som har med gründerskap og litt om helse, og om det å gjøre, så synes jeg det passet så veldig godt inn, fordi det har mange som kunne ha verdi å høre din historie. Og første gang jeg hørte din historie var jo på CBN forretningsnettverket, ikke sant? Ja. Snakket om alt dette her sånn. Og jeg er veldig glad for at du har lyst til å dele historien med flere her. Og at vi kan gjøre dette sammen, så tusen takk for det, Arild. Bare hyggelig. Jeg må si at jeg er veldig heldig som kom inn i systemet deres. Det er helt fantastisk. Jeg merket også det at jeg hadde suttet for lenge alene. Vi gründere, vi er vel kanskje litt sånn at vi vil holde det inntil hjertet før vi slipper ut noe. Men jeg er veldig takknemlig for at jeg kom inn med dere. Ja, men kan du først, Arild, fortelle litt om bakgrunnen din? Ja, du kan si at vi er jo en fiskefamilie. Og pappa var skipper, fiskebåtreder og besteforeldre og alt der inne der. Så jeg begynte på fiske, jeg var bare 15 år. Og da begynte jeg på dekket som skårunge, som vi kaller det, når vi første reis. Og da jobbet jeg meg opp til styrmann og skipper, og jeg var bare 21 år da jeg var skipper første gang. Oi. Og det har vært fantastisk, men jeg har vært veldig heldig. Du kan si at jeg har hatt gode lærere, blant annet pappa var jo skipper, og jeg hadde andre rederi som han kåret på en båt som heter Grøtnes. Helt fantastiske folk. Så vi er heldige. Samtidig så har vi vært veldig heldige bestandig på grunn av at vi har hatt et godt mannskap. Og når vi kommer inn med full båt, så kommer folk og sier at du er en dyktig skipper. Så sier jeg, ja, det er ikke farlig, for at jeg har et dyktig mannskap. Sant? Og et dyktig mannskap gjør en god skipper, kaptein. Så ja, vi har vært heldige. Stemmer, så du har fått med deg de riktige folka på en måte. Ja. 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 Og så jobbet vi opp, og til slutt så begynte jeg å kjøpe båter. Jeg ble jo en fiskebåtreder. Jeg hadde flere båter, og det var jo en veldig hektisk tid. Men så bestemte jeg meg, og vi har vært bortskjemt i alle år. Vi har hatt kvalitetsfisk. Vi spiser ikke fisk fra fjordene. Vi må ut i Barentshavet for å få ordentlig fisk. Ja vel? Ja, du merker på konsistensen på fisken. Den muskulaturen, altså det er helt noe annet enn fjordfisk. Ja. Og så solgte jeg rederiet da i 2008. Og da tenkte jeg det at nå har ikke jeg lenger det at jeg kan bare hente altså kokfisken fra Barentshavet. Så tenkte jeg det at nå skal jeg lage et fiskeoljeprodukt som er kanskje bedre enn fisk. Og for meg var det veldig viktig, da jeg drev som reder, så var jeg rå forretningsmann. Men nå begynte jeg når jeg skulle forhandle proviant, bunkers og allting, så kjørte jo vi leverandørene. Men da jeg begynte å tenke på den gründergreia på det produktet, så tenkte jeg at nå skal vi jobbe fra hjertet, sånn som utgangspunktet jeg er. Og den kapselen, han skal være liten på grunn av at jeg har aldri klart å svelge tabletter. Og det viser seg at det er mange med meg som har det problemet. Og derfor skulle vi bruke bare høykonsentrert fiskeolje. Og så det produktet, det skulle være en kapsel som skulle være rød. Den skulle være rød sånn som hjertet vårt og Asia, altså Kina. For min drøm er jo å komme til Kina med det her. Det var min drøm. Sånn at jeg fikk hjelp med en som har doktorgraden på omega-3. Og
hjelpe meg å lage den. For det som og jeg tenkte det at jeg skulle ikke ha leverolje i den kapselen. På grunn av det at i levra vet vi jo det, sant? Det er masse avfall. Derfor er alt avfall. Sant? Og for å rense den, så må du opp i veldig høye temperaturer. Så kan du da drepe de naturlige tingene som er i lever. Så jeg sa det til han at vi skal ta det fra fiskekjøttet, den omega-3. Den skal være fra fiskekjøttet, fra feitfisk. Og så skal vi blande med krillolje, for krillolje er altså mørkerød, nesten svart. Når du blander de her to tingene som vi gjorde, blander og smakte, for det som var veldig viktig med meg, det skulle ikke smake tran. Det skulle være en litt sånn fiskesmak, på en annen måte, buknafisk eller tørrfisk eller noe. Men kan jeg spørre deg, var det det som fikk deg til å tenke på å lage et annet produkt, at du ikke likte tran, eller hva var det egentlig som satte deg i gang? Ja, det som satte meg i gang, det var at jeg skulle lage et av verdens beste fiskeoljeprodukt. Ja. Og da visste jeg det at da måtte du ta det og bruke fra fiskekjøttet, for å ta den beste. Og så ville jeg ha krillolje for å få den rette rødfargen. Men samtidig så på krillolje har en fantastisk effekt på hjernemassen vår. Og når damene går gravid, så gir de så mye fra hjernefettet til barnet under graviditeten. Og det her gjør med krillolje, så tilfører den tilbake fortere det der. Så det er så masse pluss med de to tingene. Og så er det det at du kan si at det som var viktig for meg, det var det at nå skal vi lage et høykonsentrert fiskeoljeprodukt. Og da han som hjelpte meg sa til meg, Arild, da har du et veldig dyrt produkt. Jeg sa, men ikke tenk penger. Vi skal lage det, så skal vi selge det for samme prisen som markedet er i dag. Så sa han, ok, da er det greit. Og da første boksen kom ut av produksjonslinja i 2009, slutten av 2009, så tok jeg den første boksen av bandet og begynte å spise det. Og så sier jeg til kona mi, sjefen min, at du må jo også begynne å spise. Nei, men Ari, vi spiser fisk 2 til 5 ganger i uka. Vi trenger ikke det der. Men etter jeg hadde spist det i 2-3 måneder, og da hun så energi min og alt det der, våkenhet om morgenen, så sier hun at Ari, kanskje jeg også skal begynne å spise. Så tenkte jeg, perfekt. For at det var jo mitt største ønske at hun skulle begynne å spise. Men det som vi hadde glemt, både jeg og hun, det var det at hun hadde hatt de siste årene sånn vanvittig smerter i leddene i fingrene. Og så, hun hadde spist i 2-3 måneder, så sier hun, Arild, jeg har ikke vondt lenger i fingrene. Det er helt eventyrlig. Det var jo fantastisk. Og for meg var det jo medisin. Jeg ble jo rørt når hun forteller det der. For hun hadde vært 2-3 ganger på utredning på sykehuset, for vi var redd at det var leddgikt. Men bank i bordet, det var det ikke. Og da hun kom til på kontroll, det var en kvinnelig lege som har med henne å gjøre, så sa hun, det her er ikke noe å diskutere. Det produktet der er godt for blant annet ledd. Så det er helt fantastisk. Og du kan si at jeg er jo født med en ryggskade som slår meg ut med hvert. Jeg er helt nesten, jeg må krype nesten for å komme meg opp igjen av senga. Men det hjelper meg også. Vi skjønte ikke hva det her var starten. Plutselig så får jeg første tilbakemeldingen var en dame. Det var i 2010. Og hun er kunde enda. Hun sender en melding som sier, Arild, det her er mest sannsynlig de første negative tilbakemelding. Jeg våkner en time tidligere om morgenen. Jeg ønsker ikke det, men jeg får 1 time mer av mitt liv. Så liksom å oppsummere litt, altså det som var selve drivkraften for deg, var at du ville lage bort fra fiskeriet og det jobben du hadde der, og over på noe annet, og så fikk du en idé om dette om å lage et kvalitetsprodukt som kunne hjelpe mennesker. Er det riktig å si? Ja,
det det som riktig. For meg det veldig viktig. For at du kan si at jeg tenker ikke penger. Og ikke minst da vi lagde det, for det ble jo et veldig dyrt produkt å lage. Sånne ting. Det var jo sånt, men den tid hadde jeg noen kroner. Og du kan si det at det som jeg tenker det at når jeg får tilbakemelding at det var så positivt, så tenkte jeg hele tiden, hvis vi klarer å koble dem som har behov for det her for å få en bedre livskvalitet, så vet jeg i mitt bakhode som gründer, så blir det penger. Men det kommer i andre rekker. Ja. Så det mitt største ønske. Og det klart at når vi vet hvor mange som ikke minst, altså hjerte- og karsykdommer, men det som vi, både jeg og min sjef, min wife, jo at vi plages med ledd, og det hjelper oss. Så vet vi det at det masse folk som plages med det. Så da hadde du egentlig satt opp visjonen din, ikke sant? Det å kunne nå ut med dette fantastiske produktet til flere mennesker. Eller hele verden egentlig, er ikke det riktig? Ja da. Ja, det var det som var veien til målet mitt. Og så var det som var det at vi var da på Expo i Shanghai. Det var for at jeg ville ha bedre kontakter. For jeg hadde jo bare det fiskemiljøet. Og der blant annet fikk jeg tak i en som jobbet i Innovasjon Norge Asia. Ja. Så jeg kontaktet han her nå for det vel 3 år siden. Så viser det seg det at han i Vietnam nå. Og han kontaktet meg, for han sier at jeg begynner å tenke på produktet ditt. Det jo helt eventyrlig. Sant? Og vi vet jo at det godt, for vi har spist det. Så vi begynte jo å søke Vietnam. Og da for vel 2 år siden. Og i sommer fikk vi godkjenning i Vietnam. Ja. Det helt eventyrlig. Ja. Så da gikk du gjennom nettverket ditt, rett og slett. Det var det som var strategien. Altså strategien for å finne nye markeder. Gikk gjennom det nettverket av mennesker som du kjente fra før, som igjen kjente nye mennesker og så videre. Ja. Ja, det riktig å si. Ja, det helt eventyrlig. Og det klart at når jeg fikk kontakt med Vietnam og det firmaet der, så tenkte jeg at da må jo vi prøve å utnytte mitt nettverk som fisker. Og der fikk jeg kontakt med et av firmaene som i Russland som kjøpte fisk hos meg, og lever. Og det også vel 2 år siden, og nå har vi fått godkjent i Russland. Ja, og så hva gjør du nå? Hva liksom taktikken din nå fremover? Nei, altså det som var viktig, vet du, da vi begynte da, i 2009 å produsere, så kjøpte vi krilloljen fra Canada. Det var en veldig god krillolje de hadde, men så oppdaget jeg at Aker BioMarine og Røkke, som da var jo norsk, han hadde den beste. Så vi skrev kontrakt og det, så nå det deres krillolje som i kapselen. Ja vel, akkurat. Ja, det riktig. Men du kan si at det som problemet med mange gründere, og ikke minst sånn som meg, det det at du bruker så mye penger for å få fram det hjertebarnet ditt, sånn som mitt nå med kapselen. Og du kommer til det, så har du ikke økonomi til å få markedsført det. Så du kan si at det som nå vi konsentrerer oss om, det å få hjelp til markedsføring. Ja. Nå trenger du egentlig hjelp til å nå enda større ut da, for å nå målet ditt. Du har sikkert satt deg et større mål? Ja da, jeg har og Irene har spurt meg mange ganger hvor langt skal vi klare å komme? Jeg skal hjelpe deg, og den kapselen skal bli et av det beste. For bare på den første leveringen til Russland, så sier russerne nå, det her skal bli et stort, altså i Russland. Så jeg tror ikke vi klar over hva det vi har sett i gang. Jeg skjønner jo det at det her, det såkornet som jeg startet med, den ideen, gründerånda, det kan bli eventyr. Vi har jo hatt besøk av flere firmaer, blant annet et kinesisk firma. Jeg holdt et foredrag da på engelsk, som du kan si at
da jeg startet sammen med dere, så var jeg ikke så god i engelsk, men dere har jo hjulpet meg, så jeg er jo blitt bedre. Ja. Og da jeg var ferdig med presentasjonen til han kineseren, så sier han til meg at Arild, det her er helt eventyrlig. Nå skal ikke du tenke på salg, jeg skal hjelpe dere. Det er jo en fantastisk historie, Arild, som jeg er helt sikker på at mange kan få stor nytte av, stor verdi av, og også bli inspirert av. Så tusen takk for at du deler det. Men til slutt da, hvordan får vi tak i dette produktet ditt? Ja, det er jo på nettsalg. Ja. Nettsalg, og du kan si at det vi har merket, det er veldig vanskelig å komme seg inn i butikker i Norge. Det er det, sant? Det er ikke mange som kommer seg inn der. Men du kan si at vi er blitt nå, altså det begynte å bli så kjent det produktet, at når et nytt firma, en ny person kontakter oss, så sier de det at vi har hørt om dere, men vi finner ikke noe markedsføring. Og det er der nå vi håper på å hjelpe. Men hva heter produktet? Har du ikke også en nettside så går det an å handle fra? Ja da, det Nordic Light krill- og fiskeolje. Det er produktnavnet. Ja. Så det er northernlightproducts.no. Northernlightproduct.no. Ja. Ja. Og vi har jo også forkortet det, nlproducts.no. Ja vel, ok. Ja. Nei, men tusen takk, Arild. Dette var jo strålende bra, og takk for at du deler noe som jeg synes var en fantastisk historie, altså. Ja, det er bare hyggelig, men en ting som også er veldig viktig, som jeg glemte nå, det er det at hvis du ser navnet Northern Light, så er det det at som fisker, så er jeg veldig overtroisk. Jeg har så tro på at nordlyset har effekt både på fisken i havet og på oss personer. Så der det kom den gründeren, og det var hun sjefen som fant på det navnet. Ja, veldig bra. Ok, da får du ha det så bra der er vel oppe i Tromsø. Det går mot lysere tider nå, gjør det ikke det? Ja da, det snur så du kan si at vi har hatt en fantastisk fin vinter og et fint lys. Så du kan si at nå det skal være mørketid, så får du den blå lyset. Ja. Helt eventyrlig. Ja, akkurat. Ja. Ja, men flotte greier. Tusen takk skal du ha, Arild. Selv takk. Ha det godt. Ja, ha det så bra. Ha det.